Hello and welcome to Aurora the Haik concert. Okay, I am excited to get started. So, a couple things. First of all, I will only pause periodically, maybe after each song, if there's something of note. So, we'll go ahead and do that. I want to keep this video to as close to a minimum as possible. We have an hour and 15 minutes ahead of us, hour 16. So let's go ahead and go with this version. This is the one that seems to be most requested. I'm told that, you know, if I'm going to watch the Haik concert, to take this version of it. So I am excited. I think I see Aurora between the bushes there. So let's go for it. Let's go ahead and get this started. All right, guys, that's what I've been waiting for. Let's go. Jeg gleder meg masse. Og så vet hva jeg skal gjøre I 2020. Så det deilig å ikke... I was told to watch the subtitle, of course. So I see. Men jeg gleder meg til å se Kristine. Det lenge siden jeg har sett henne. She is unique. Jeg har fått meg bil, og I den skal noen av Norges største popstjerner få Haik. Musikken de lager gir lykke, trøst og mot til så mange av oss, og derfor har jeg lyst til å gi dem noe tilbake. Åh, det kjempefint. I dag det Aurora som skal hylles. Og jeg skal gi henne opplevelser jeg håper hun har drømt om. Oh my god! How cute. Nå jeg på vei til Os for å hente en av Norges største og mest unike artister, Aurora. Hun har etter hvert blitt kjent over hele verden, og det skjønner jeg godt, fordi Aurora, hun lager musikk som setter spor. Oh man, I wish it was one of those concerts. Okay, let's go. Jeg har planlagt en kjøretur full av overraskelser, og når vi har kjørt bilen til siste stopp, så det klart for en konsert. Jeg tror Aurora vil huske for resten av livet. All right, so it's like a surprise concert. Okay. Jeg tror jeg kanskje at jeg fremme, og der ligger Aurora på bakken. Hvem grei? Only Aurora, right? Hello. It doesn't surprise me in the least. Oh, hallo. Velkommen hit. Dette jo en dag hvor jeg har lagt planene for deg. Hvis dette her skal bli drømmedagen din, Aurora, ja. Hva kan en drømmedag for deg inneholde? Seatbelts, girl. Få muligheten til å ha en helt sånn nydelig konsert. Bare forsvinne helt inn I alt. Men ja, du har altså gitt fra deg den musikalske kontrollen litt I dag, da. Interesting. Some Norwegian words are similar in German. Just a few of them I've picked up on so far. Ja. Ja, det spennende. Det blir spennende å se innpakningen. Spille uten å vite. Det ikke så ofte man gjør. We have come for you. And we're coming in peace. Mothership will take you on. Hiya, hiya. Oh, I haven't heard that song yet. The world you live in is not a place for someone like you. Come on, let us take you home. I like those harmonies. Bless you, my child. Har han vært der hele tiden? Et klu? Et spor? Skal vi dit? Det et lite kunstverk som inspirert av deg. For en magisk ting. Åh, oh, cute. Hvem du av alle de sammen? Jeg den som går opp I skogen. Du den her? Som går opp for seg selv? Ja. Jeg var veldig mye. That's very Aurora, right? Ja. Ekstremt mye. Alene? Ja. Hvorfor tror du at du har likt så godt å være mye alene? Jeg følte bare at når jeg ikke var alene, så gikk jeg glipp av tanker jeg kunne ha når jeg var alene. Jeg følte at jeg gikk glipp av noe. Jeg bare elsker det. Jeg elsker det fortsatt. Det bare å finne roen og
finne ut, finne egne ting du har maturity, for deg selv. You know? Men det sikkert mange som kan kjenne seg igjen I det. Ja. Men musikken din, den holder du ikke for deg selv. Musikk, jeg kan liksom røre inn I noe I følelsene som kan minne folk på. At de kan være en del av å kjempe for noe større enn seg selv. Det kanskje noe grunn til at fansene liker deg så godt også, da. At det liksom noe mer. Ja, kanskje det. Another song I haven't heard yet. Nå det første vi skal høre I dag, Aurora, det å overraske noen av dine fans. Det sant? Hva tenker du om det, da? Åh, det kjempefint. Jeg håper de kjempepå. She got the little things on her eyes on the side. Fordi jeg har så lyst til at alle skal føle seg sett. Når du får møtt folk sånn skikkelig, så gir jo det energi. Da blir du sikkert glad for å høre antallet. Ja. Det to. Det to? Ja. Åh, det jo fantastisk. Ja. Men aller først så skal du få møte de du skal spille med. Kom! Oi, her oppe har jeg aldri vært. Skal du bli med meg frem her? Hei. Hei. Hallo. Hallo. Han venter på deg. Dette en trio som satt sammen spesielt for denne her anledningen. Er det sant? Det Mathias på cello, Anders på tangenter. Takk for sist. Og så har vi Nora. Hallo. Hei. Like an impromptu little concert, that's cool. Og Nora, fortell om instrumentet ditt. Det et kinesisk tradisjonelt instrument som kalles guzheng. Jeg likner på harpe. I've seen that before. Det du? Jeg har tenkt å kontakte deg. Åh, det helt perfekt. Jeg har ikke visst hvordan jeg skulle få tak I deg. Så nå kommer jeg. Ja, det fantastisk. Så gøy. Det gøy. Det som skal skje nå, Aurora, at dere skal få øve litt. Fordi du skal gjøre Warrior for dine to fans, som jeg nå skal dra og hente. Skal vi sette I gang? Ja. Ha det! Two fans. Two very lucky fans. Jeg tror jeg ser dem. Herregud, tenk deg de. Come on. Why couldn't I have been one of the fans? Come on. Det blir gøy. Hello! Velkommen til Bergen by. Velkommen, German. Det var første gang jeg var på Skavlan. Det husker jeg. Jeg fikk en opplevelse at wow, hun her må jeg høre på. Ja. Da har jeg lov til å føle det jeg vil føle. Jeg har lov til å virkelig kjenne meg igjen. Jeg har lov til å gråte alt jeg vil. Så det derfor jeg tror jeg liker å høre på de sårbare sangene også. Det noe med de. Hun har egentlig fulgt meg gjennom hele ungdomstiden, fra 16 til 19. Jeg vet ikke, jeg følte jeg ble kjent med en annen person som på en måte var I samme ish alder. Mm. Og som på en måte var I samme stadium som meg I livet. Og hun alltid så veldig... Så hun har ikke pekt. Men dere har blitt invitert hit til Bergen fordi dere skal på konsert ja. I kveld med Aurora. Hva tenker dere om det? Altså, det egentlig dream come true. For å være ærlig, jeg har aldri vært på noen som helst konsert før. Det det. Det sant? Ja, aldri. Jeg vet egentlig ikke hvorfor det ble sånn. Skal du på din første konsert? Oh ja, men det det. Og det jeg så glad for at det Aurora. Shit. Ah, gleder meg. Little does she know. Før konserten I kveld. Så har jeg faktisk en liten overraskelse til dere. Da skal vi bare stoppe litt her. Og så skal dere få bli med meg inn hit. Kom. Vi skal sette oss I sofaen. Could you imagine? Could you imagine? Oh my gosh. I fall asleep in my own tears. I cry for the world, for everyone. And I build a boat to float in a floating way. I can't recall last time I opened my eyes to see the world as beautiful. And I built a cage to hide in. I'm hiding, I'm trying to battle the night.
I've got to ask. This must be where the warriors come from. Warriors and weirdos. This must be where it spawned from. But my gosh, like I keep seeing they're so shocked that this is like such an intimate one-on-two concert, or of course the band. But that is awesome. All right, let me find my mouse here real quick. Just back up a tick here. It's a great spot to pause. That's great. Love that. So sounds so great with the song. To guide me, I'm fighting my way. Wow. I can't recall last time I opened my eyes to see the world as beautiful. And I built a cage to hide in. I'm hiding, I'm trying to battle the night. Look up the lyrics, because I'm sorry, I'm just so distracted by all the other cool things that are happening here. Real quick chill check. Got to keep going. Clock's run. Just blown away. How incredible. Aurora, if you're watching this, I want a concert too. To myself. So vackert att vara där.
What a great first concert. It was beautiful. Hvordan var dette, Ida? Det var veldig mye følelse på en gang. Ja. Det var skikkelig fint. Det var veldig det noe ekstremt sterkt med å selvfølgelig stå så nærmt, men å jeg ser så mye I dere. Å oppleve deg synge den sangen foran meg, det bare fikk meg til å gå gjennom alt. Du har vært med meg gjennom så mye, og du vet ikke engang. Når man har mye vondt, så det fint å ha en sang som støtter deg opp og løfter deg opp. Ja. Det synes jeg veldig herlig. Det hele meningen til musikk. Å hjelpe oss å føle. Warrior var på en måte en slags sånn sang for folk I smerte, som kan på en måte dra oss opp igjen. She's chock full of wisdom. I mean, she's just a real wise girl. At vi kan klare det. Fordi at det kan være vanskelig å være menneske av og til. Det vel sånne her ting, sånne ting som dette her, som minner meg på hvorfor jeg elsker det jeg gjør. Hvorfor jeg ikke må slutte. Minner på at det mye større enn meg, egentlig. Well, they're from humble characters. It's beautiful. Det var kjempegøy. Okay, here we go on the road again. It's gonna continue this hike. Du fansen din, Aurora, du kaller det jo for Warriors and Weirdos. Hvorfor det? Okay, here we go. Jeg tenkte at en kriger kunne være en fin ting å minne folk på å kalle seg selv. Mm. At de fleste krigere, uten at spesielt de som føler seg veldig svake I livet, de ofte de som de sterkeste, for de må alltid på en måte kjempe med hver minste ting. Så det henger veldig sammen med min lange visjon. Hva jeg tror musikk og hva jeg tror musikk kan gjøre for mennesker og for verden. Men først når jeg får mine krigere med meg. Mm. Og det jo de som gir ordene mine makt. Og det jo den fineste gaven alle mine fans har gitt til meg. Mm. At de gir ordene mine som kraft. She has such a good connection with her fanbase. That's very cool. Change of clothing. Oh, this must just be flashbacks of other interactions. Men sånn utenom fansen da, hvem vil du si at gjengen din? Jeg merker jeg blir veldig glad I og veldig nær folk som rører musikken min. På hvilken måte? Alle som spiller musikken med meg på scenen, alle som jeg spiller inn musikken med. De blir mine nærmeste. Det en veldig magisk ting. Ja. Wow, it is a magical thing. Gosh, when you see your performance. And, oh, before I find out what the surprise is, you know one thing I really have also appreciated, which I haven't mentioned yet, is how great her live performances are. Normally, you would think like the music video or the track off the album is the best version of it, and then you hear the concert version. It's normally all kind of drowned out and all that stuff, and I'll try and hurry, but here it's like her concerts are tight, her performances are incredible. So well done. So let's continue on and find out what this little surprise is. Oh my god. Who is it? Oh, funny. Yeah. Other band. Oh my gosh. That's awesome. I love the drummer. Love the vocalist that she has with her. Som spiller gitar med meg, og så bandsjef. Så har vi Silja, som synger de mest nydelige vokaler, og som spiller bass.
Og så har du Magnus, yes. som har vært min trommis siden jeg ble artist. He's great. I love his drumming. Magnus jo kanskje han jeg mest. Such a good compliment to her music. Føler dere at dere med på noe stort på, måte, på dette prosjektet? Absolutt. Aurora har en visjon om å liksom skape godhet I verden. Og bruke den stemmen hun har, da, og den posisjonen hun har fått til å liksom pushe godhet og toleranse og miljøvern. Hun kan jo I hvert fall stille seg 110% bak den, det pushet. She's adorable. Hun har veldig samlende effekt på folk. Veldig gøy å se hvordan det sprer allerede veldig mye kjærlighet og glede. Ja. Og så jeg veldig heldig som har dere med. See what I mean? It'd be great to be at a concert. That'd be so fun. I think she's going to be in Los Angeles soon. Men det jo flere artister som også har liksom viktige budskap I musikken sin. Det noen du digger, Aurora? Alle som bryr seg jo inspirerende. Altså, alltid Anne Brun, da. Jeg har hørt mye på I min barndom. Oh, let me guess. She's going to perform for her. Okay. Hun har fulgt vårt hus opp veldig ofte. Jeg husker ikke jeg har grått til mye. Ja. Hvor skal vi nå? Ja, det finner vi snart ut. Get her outfit, you know, her sister at work. Ja, det museum. Ja. Hva skal vi her? Hva kode? Dette jeg vet ikke. Nei, hva vi skal... Nei. Jeg vet ikke. En gave til venter. Åh! Jeg har vært på rave party før. That's awesome! Nå skal That's awesome. Du synge en av dine sanger. Oh, look at her. I don't know why, but I feel down. You need to know I can't go on. I was a rose, I was an animal. Don't make me change, don't let me go. I'm sorry. Let me back up a moment. Sorry, I was just more a little again distracted with Aurora, just looking at her with such adoration. I want to pick up the words, if I may. So, just back up a sec. Nå skal Anne Brun synge en av dine sanger. Okay, so she is singing one of Aurora's songs. Okay. But I feel down. You need to know I can't go on. I was a rose, I was an animal. Don't make me change, don't let me. Tuning on the guitar. All around is stone, and all is soft inside. All that I know lies within emotions. Words remain unspoken, leads me through the dark. For a moment leads me through the dark.
guitar is beautiful. Got to hear Aurora's version, but that was beautiful. That was beautiful. Wow. That's awesome. Oh my god. That's so awesome. Så fint att se det. Jeg elsker jo deg så mye. Takk for at du gjorde dette. Jeg har hørt på deg veldig mye. Hele mitt liv. Og det var helt nydelig. Ja, det var det. Men jeg tenker at du her. Ja, ikke sant? Du skjønte det. Ja. Og tenk, og så tok det tid før jeg skjønte at det var min tid. Jeg lette etter sånn, fikk jeg så mye, så jeg kan jo alle dine sanger. You saw her react when she saw it was her song. It's like she perked up like... Hvordan du hadde lyst til å tolke i dag? Jeg gikk gjennom masse låter da. Å sitte og grave i dine plater, sånn, høre og tenke og lese tekst og sånn, det var veldig fint. Men så lette jeg også en tekst som jeg på en måte kunne relatere til, da, på en måte. Og jeg synes den så fin, for den kan fange opp så mye. Følsomheten, eller den, at man i kontakt med seg selv, da, innre, og samtidig kanskje har vanskelig for å holde uten verden liksom borte av det. Ja, det hvor man har store porer i huden, liksom, og får en veldig mye. Så synes jeg den låtteksten fanger det så fint, da. Og så veldig vakker. Vakker låt. Aww. What a great compliment. Det, jeg har jo alltid slitt med å på en måte relatere til hva mine fans med føler på. Interesting. Men jeg skjønte det litt nå. Aww, sweet. Oh, that's an awesome stop. Nydelig vesen. Ekte lykke. Jeg er glad for at du føler. Hvordan vil du beskrive oppveksten din? Jeg er jo vokst opp i et veldig sånn fritt miljø. Fikk veldig sånn frihet til å være akkurat det jeg ville. Mm. Når jeg tok med fantasivenner hjem, for eksempel, så dekte min mor og far på bordet til de. Jeg fikk veldig mye respekt når jeg sa jeg ikke ville feire bursdagen min. Og at ok, det er greit, og ingen press på å forandre meg hjemmefra. Mm. Og ingen sånn behov for å sette noen merkelapper eller diagnoser. Eller, sånn, bare helt sånn. Helt fritt. Jeg tenkte ikke så mye over hva
jeg var og hvorfor jeg følte meg litt annerledes. Jeg tenkte ikke så mye på det. Jeg tenker fortsatt ikke på det. Så det, det er rart når folk skal begynne å få deg til å tenke over at noe er feil. World is covered by a trace. Scars we cover up with pain. Men når var det du skjønte at andre kanskje så deg som litt annerledes? Jeg tenkte ikke det før sånn i 7. klasse, kanskje. Det var vel et eller annet med at vi tok sånn mensa-test. Okay. Og så husker jeg at jeg ble ertet av noen for at jeg fikk veldig bra resultat. Mm. Og at de sa at det var fordi, og så lo de litt sånn for seg selv. Og så lurte jeg på sånn, hvorfor ler dere av det? Og så lo de fordi at det var jo noe. Forstod de det, for jeg var autist. Fordi at jeg var rar og... Rar og smart på samme tid. Ja, men sånn. Så er det vel første gang noen har på en måte ledd av meg. Ja. Og det som var vondest var at jeg ikke skjønte hvorfor det var morsomt. Så skjønte jeg ikke hvorfor de lo. Og så var det veldig ekkelt å merke at de skjønte at jeg ikke skjønte hvorfor de lo. Ja. Og så følte jeg meg veldig utenfor. På en sånn måte at jeg ikke forstod, eller at de antok at jeg ikke forstod. Akkurat som at jeg ikke var i stand til å forstå at de var frekke. I'm sorry on their behalf. That's so sad. That was an incredible performance through the eyes of a child. Wow. Oh my gosh. Men folk må ikke misforstå og tro at jeg hadde en sånn vond barndom, for jeg hadde veldig, veldig god barndom. Jeg hadde det veldig godt med meg selv. Det er mer sånn på innsiden jeg har følt at jeg ikke hørte til, uansett hvor mye jeg prøvde. Men det er jeg nok satt sammen på en måte som gjør at det har gått veldig fint. Jeg har en gave til deg her. Hva? Get me to cry, man. Just watching that. Oi, en liten spilledås. Watch them preaching sour lies. I would rather see the world through the eyes of a child. How cute. What a thoughtful show this is. Wow. Det var en sang som heter Through the Eyes of a Child, som en sang på min første plate fra 2016. Mm-hmm. Hva betyr den låta for deg? Den betyr ganske mye. Jeg kom inn i en sånn boble, der det eneste jeg så var alltid de vonde tingene som verden har å by på. Mm. Og så måtte jeg skrive en sang for å få det ut av systemet. So young when she wrote it, you know, when you think about that, it's so sad. Som handler om å kunne ønske å se verden gjennom et barn sine øyne igjen. Let them in before they go. That's a beautiful harbor. I would rather feel alive with a childlike soul. With a childlike soul. Det som skal skje nå, det har å gjøre på en måte med litt ditt barnslige jeg. Og nå skal jeg ta deg med til et sted hvor du kan lage din egen fantasiverden. Så bli min. Hallo, hallo. She does look through the world through the eyes of a child, doesn't she? I love that. City og prøve noen greier. Ja. Det er bare å følge etter meg. Hvis det er sånn spill rett på øynene, ja. Det får jeg migreneanfall av. Gjør du? Det er de jeg får migrene ut av. Ja. Oh. Det er briller? Ja. Gjør du det? Ja. Oh, no. Jeg kan ikke bruke de. Really? Ok, men da må vi droppe det, altså.
Nei. Nei, nei, men det... Nei! Men det. Får jeg ikke lage din fantasiverden da? Shit. Jeg elsker jo dataspill og sånne ting. Ja, ja, ja. Det er kjempegøy, så dette er jo min drøm. Jeg har veldig lyst til å prøve da. Kanskje vi bare... Take a risk. Ja, nei, altså, gjøre det. Det vi hadde først tenkt å gjøre var berg- og dalbane. Men det tror jeg blir litt ekstremt. Jeg vil ikke gå glipp av et helt liv uten dette. Men hvis jeg får... Jeg tar jo aldri smertestillende, så de funker kjempebra på meg. Kan du merke at du blir svimmel, og så kan du slutte? Ja, jeg merker det litt. Jeg kan merke det på forhånd. That's a big risk. Har noen en smertestillende? I get altså, migraines. Det kommer til å bli helt fint. Jeg bare tar en smertestillende. Oh my gosh. Ikke føle at du må gjøre det. Nei, jeg har veldig lyst til å ta begge damer. Jeg er veldig opptatt av å si sånn at du må ikke føle at du blir tvunget. Oh. Hostess is like, oh no. Det her en sånn jungelberg- og dalbane. Oh my god, det kjempegøy. Kjempegøy. Får dere sug også? Eller er det bare jeg? Vi får ikke så mye sug. Hvis jeg spyr, kan jeg spy der? Ja, da henter jeg en bøtte. Jeg er litt svimmel, og jeg blir litt kvalm, men det går fint. Jeg gikk gjennom bakken. Shit. Wow, dette er kjempekult. Nei, jeg må ikke stoppe her. Hun er fremme. Oh my god. Hvordan går det? Det var kjempegøy. Og nå er det tid for at du skal skape din ultimate fantasiverden. Ok. Bare begynne å tegne i 3D. Se. Så rart. The seed. Feathers falling out of a pillow. As if time is standing still. Dette her var kjempegøy. I can't remember much more. But I know... Hey, bubbles. Ja, det er overalt. Careful. Dette her er det beste. Oi, jeg glemte at dere var her. Kan du få se? Ja, du kan se. Jeg fikk ikke vondt i hodet da. Gjorde du ikke? Nei. Wow. Det er gøy å gå inn i det. Ja. Oh, neat. That is really cool. Alle boblene også, de gjør det jo liksom litt koselig. Nå tenker jeg å ta deg med videre. Fra en verden til en helt annen. Nå? Ja. Hæ? Ja. Ja. Den var ikke her i sted. En lampe. En rar lampe. Han funker ikke. Han har ikke lys. Kanskje du skal prøve å snu litt på den? Åh, hva nytt. Er det meg? Inne i en skog. Mm. What a thoughtful show this is. I'm sure that they feature other artists as well, but this is really touching. Hun er seine. Hun skal komme her inn i det. Og kan være hun synger, det kan være hun danser. Sannsynligvis nok begge deler. Mm. She's so innocent. Vi kan jo kjøre og se om vi finner noe som ligner. Mm. Grunnen til at jeg elsker Aurora, det er også fordi hun synger med hele seg, liksom. Det kommer ut, og det er... Ja, det er sånn opplevelse du ikke kan beskrive. Hun treffer veldig mange med teksten sin. Fordi at hennes sanger er veldig sterke, og det har mye power i seg. Det er et utløp for mange følelser. I en hverdag som er kanskje ganske hektisk, så er det godt å
finne fram til den frustrasjonen eller gleden eller sorgen som man finner i musikken til Aurora. Og det at personligheten hennes bare kjenner igjennom, det veldig kult. Det absolutt helt magisk å høre på musikken hennes. Oh, we should do a concert there. Oh, yeah. Good. Yeah, you can lukte. So here is the cluster of inne. Yeah. Here has been a lot in my barndom. I thought most of us would go in here. No. Should we go in here? Mm-hmm. No! Yeah. Is it sant? Yes. Oh, yeah. Okay. Vi skal jo åpenbart inn her. Se på det. Oh, it's so beautiful there. Se på trærne, se hvor vakre det. Can't blame her for wanting to be in that area. Nå skal vi hoppe over en liten elv. Masse folk her. Hvem er de? Åh, det er mange. I can't wipe the smell off my face. Like a bird in love.
That's awesome. Well, I've done enough tears watching her videos. I'm glad I finally have the ticket to be able to cry. And okay, I'm going to share a couple things. Yes, if you're wondering, yes, I listen to the songs after I react to them in whole. And yes, I have more of a freedom to just bawl my eyes out and just really just let loose. But, you know, I mean, you can't help but tear up a bit when you're watching Aurora, even during a reaction video. Yeah, wow, okay. What a cool, cool thing. I'm so glad you guys recommended this version of it to just see the unfolding of the day of how they presented this day to her. And look at us, how happy she is here. Oh my gosh. Oh my gosh, you guys. What a beautiful idea. And it's so thoughtful, you know, all the things they did. And I'm not sure if Christina, I think, is the gal that's being the hostess that's driving her around. She'd said that she hadn't seen her for a while. So I'm not sure if they're really good friends. Maybe you can give me some backstory on that. You know how I love the backstories. So let's continue on. But yeah, let's go for it. Velkommen hit i skogen til konsert med hun dere setter aller mest pris på, Aurora. Foran deg står foreldrene dine, bandet ditt og fansen din. Hva tenker du? Hallo. Oi, det er jo så rart. Jeg trodde ikke vi skulle hit. Hvor lenge har dere stått her? Så fint. Hei. Hei. Det var veldig magisk. Ja. Så bra. Jeg låner den imens. Dere, vi er her for å feire Aurora. Og i løpet av dagen så har vi blitt ganske godt kjent. Okay, og hun har fortalt meg mange ganger i dag at hun har et større prosjekt med musikken enn bare musikken. Hun vil jo bruke musikken til at vi alle skal få det bedre. Mm. Og Mari... Hvordan har du det akkurat nå? Jeg føler veldig mye. Jeg føler så mye akkurat nå. Og det sprenger inni meg, egentlig. Så veldig magisk. Nå skal vi straks til en låt som betyr mye for deg. Ja. It looks like the most beautiful place on earth where they're at right now. It's beautiful. Og når jeg hørte den første gang, så var det bare som et veldig stort speil for at jeg fikk lov til å slippe alt fri. Og at jeg kjente at, å ja, det er bare jeg som kan slippe det fri, og jeg får lov. Men du, Silje, du er ikke helt fremmed for denne sangen der du heller? Nei, det er ikke. Fortell. Når du da kom ut med albumet ditt, hørte gjennom hele albumet, det ga meg så mye håp og så mye, ja, bare en motivasjon til å gå videre, at dette klarer, og at jeg er nok, uansett hva som skjer. Så det har jeg tatt med meg lenger ut i livet. Takk. Dere er så snille. Dere er så gode. Jeg tror virkelig at det er så mye håp for oss mennesker. For å klare det vi vil. Og for å gjøre ting som er mye, mye, mye større enn oss selv. Ok, det er just so beautiful. Man, it's just so beautiful there. It's a feeling growing all the time, like a restless in the leaves coming down. I haven't heard this either. The world is a hole, we all seem to fall. And I'm under. And the universe is growing tall. And we are caving into dreams of this space. Unfolding our arms cannot do any harm. Violent contractions. And if there is a God, would we even know his name? Yes.
Here's that moment where she snaps out of it and shakes her head. Wow. Hvordan har du det med å være her I dag? Det litt uvirkelig, men veldig fint. Hva forholdet ditt til Aurora? For et par år siden så møtte jeg veggen. Og det var veldig tungt. Og så hørte jeg på radioen en som het Aurora. Jeg visste ikke hvem det var. Som spilte Runaway. Great song. Og når jeg hørte den teksten, når du synger Take me back home, I can't take this anymore. Mm. Det hjalp meg veldig. Det ble veldig sterkt. Og veldig trist og fint samtidig. Og det ble en sånn påminnelse om å ta tak I sitt eget liv igjen da. Så den hører jeg på enda som en sånn konstant påminnelse om at Man kan alltid komme hjem, og det fint. Okay.
Okay. I was listening to the ocean. I saw a face in the sand. But when I picked it up, then it vanished. See what I mean? Even in the middle of a forest, her vocals and the band themselves sound so tight. Like you're listening to the song off of the track of her album, you know? So professionally done. I'm just, yeah, wow. Let's bump up a little bit. I was listening to the ocean. I saw a face in the sand. But when I picked it up, then it vanished away from my hand. Dark. See how she's living it? Like she's just expressive. I had a dream I was seven, climbing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting in patience for me. Dark. And I was running far away, but I don't know the world someday. Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain. I felt alive and I can't complain. No, no, take me home where I belong. Are there her parents? Is that her parents there? If someone maybe, I think she mentioned her parents are there. I'm assuming that's the parents. I was painting a picture. The lamp on the ground. It's got to be meaningful at some point for her. I thought you were here, but then again, it wasn't true. Dancing right now, but you don't want to see me dancing. This song is the first song I detected her accent. When she would start to say, like, I don't belong, Snaps out of her songs and Takk. Det er kjempefint for meg å stå her. Den neste sangen skrev jeg for ganske
lenge siden. Den ganske trist. Du klar? Yeah, this was a heavy song. Eyes blue and hollow as it rains against the gets me every time. Anette, hva gir Aurora og musikken hennes deg? Musikken din på en måte en slags lomme I tiden, føler jeg. Som man bare kan skli inn I hvis man trenger det. Hvis man trenger å bare
sette alt litt på pause og bare være i den verden som man på en måte har inni hodet sitt I stedet for den som utenfor. Og det tror jeg mange trenger en gang iblant. Så takk for det. Å, takk. Det betyr kjempe mye at dere lar musikken slippe inn. Det, ja, takk. Og Aurora, du tror jo at overraskelsen ferdig nå. Er det meg? Altså, jeg har jo selvfølgelig en overraskelse her på konserten også. Jeg har ikke tenkt å si noe mer enn det. Jeg sier bare, vi gleder oss. Åh. Just like the seed, I don't know where to go. Through dark and shadow I grow. I am reaching light through the storm. This has such powerful lyrics. Just like the seed, I'm chasing the wonder. I unravel myself in slow motion. I got spent some chips. Words here are just incredible. Think about that. Think about those words. Feel me.
Incredible. Incredible. Wow. Wow. That was awesome. Wow. This vocalist coming out of the crowd is great. What do you think? Oh, altså, mannsko er det vakreste. Jeg vet. Det er ikke deilig å synge en sånn aggressiv låt sammen. Jeg synes det var helt nydelig. Oh. They keep showing this girl here. Is this her sister? They keep zooming in on her particularly, and I'm just kind of wondering if this might be a relative of hers, maybe her her sister, younger or older sister. I if you could let me know in the comments if you happen to know who this is, I'd love to know that. Thank you. How expressive she is. Thank you.
he's a true professional, you know. Slutten. Og hvordan var det her? Det har vært helt fantastisk. Men sånn virkelig takk for at dere hører på. Det gjør med sånn respekt og sånn åpenhet. Det da musikken blir skikkelig vakker når noen tar den inn. Det da blir skikkelig fin, synes jeg. Det da jeg skjønner hvor vakker musikk er. Når jeg lager musikk, så jeg lykkelig, så kjenner jeg hvorfor jeg her. Men når jeg snakker med dere og ser dere sånn som nå, så skjønner jeg hvor fint musikk er. Så takk for alt. Virkelig. Ikke glem å drømme stort, da. Det veldig viktig. I know what you just said. Bummer. Silly canaries, watching storms, sitting quiet, reading books in the heat of city lights. But everyone's bored. When I'm restless, put me under the nightlife stars, and I will feel glad. Let me just back up just a second. I think it said something about the song name, and I missed it. Ikke glem å drømme stort, da. What did she just say? Det veldig viktig. Watching storms, sitting quiet, reading books in the heat of city lights. But everyone's bored. Okay. When I'm restless, put me under the nightlife stars, and I will feel proud. I know I'm just a girl, but can I change lives if I? Background vocals too.
playlist tonight. That must be the parents. Oh, gosh. Oh, shoot, it's over. Gosh, wow, okay, well, okay, wow, I'm wowed, wow, what an incredible way to pay tribute to a musical artist, and especially for someone that can be so appreciative of what's being done for her, taking it all in and just soaking up every moment with her fans, with the hostess that was driving her around. Just, you know, you could see she lives that, seeing the world through the eyes of a child. I love that, but with a twist of an acknowledgement of the depths and pain and sorrow and the things that she's seen in her life. She's seen so much, you know. It happened quiet, you know. I reviewed that before. You can listen to that review for more, you know, thoughts on what I kind of took from that. But you think about the murder song, 5, 4, 3, 2, 1. It happened quiet. All of the really deep, deep content that she writes, but she seems to be, she has that impervious suit on where it can't penetrate, can't get her. So I think this was really cool to see her personality, not just her singing, but her adorable personality. She's got such a magnetic way about her. She really feels the music. She feels the love from her fans. She really appreciates and feels things very deeply, and that's very obvious. She wears her heart on her sleeve, kind of just so innocent, but yet so in tune and experience with what's happening around her and the way she wants to express herself in her song for others to be able to have that feeling alongside her, and the appreciation and reminder for, you know, the world we live in, for of course the environment and all that stuff that she stands for, is really, really heartfelt. And to have this location be the crescendo of her Haik experience is so fitting, right, for someone like her. This is probably going to be a day she'll tell her grandchildren about someday, that she will remember for the rest of her life. This is just an incredible tribute and ride along with Aurora. Oh man, I'm glad I waited for as long as I did, because there's only a few songs in there that I haven't heard yet or reviewed yet, and so I'll be looking for additional content from her as well. And I, of course, along with all of you warriors out there waiting for her next album to appear, we're going to have much more to go off of with her and experience even more. So for those of you that made it to the end, congratulations. This would be interesting to see how many views this video gets, because it's such a long video, but many people said, oh, you'd be surprised how many people will watch it with you. So if you've watched it with me, thank you so much. It was great, a great experience, and I'm so glad I did it at this stage. I don't think I did it too soon. I don't think I did it too late, at least for me. I think it was just a perfect point for us to dive in. So again, blessings to all of you guys. Thank you so much for everything. And look forward to seeing you on the next performance, Dimash. And we'll just reveal the song once we do the reaction video to it. So again, blessings, everyone. And we will see you soon. Thank you. Bye-bye.